Velkommen til Fotballfamilien, en podkast for deg som er glad i fotball. Mitt navn, som alltid, Anders Ove Gjerseth, og nå skal jeg ikke spørre han kanutten oppe i Molde, men velkommen til deg òg, Sander. Jo, takk, takk. Du har ikke snødd bort? Nei, det er nesten. Få se noe tak i går. Ja. Du, i dag så har vi med en strålende ung gjest som jeg gleder meg til å høre historien til. Som alltid så er det du som skal ha all ære for å finne disse spennende gjestene våre. Så uten ytterligere gneldring fra min side, så ønsker jeg hjertelig velkommen til unge Sondre Ørjasæter i Sarpsborg. Tusen takk. Eller noe, tok jeg kanskje litt ordet litt sånn kjapt. Er du i Sarpsborg, eller er du på treningsleir? Nå er jeg i Marbella. Ja. Helsike. Ok, så du snør ikke bort, med andre ord? Nei, her er det 20 grader og ja, solbrent og hele pakka, så jeg koser meg, altså. Høres ekstremt digg ut. Du, først av alt, du er jo et fremadstormende ungt bekjentskap i den kommende Eliteserien. For våre lyttere som ikke er like bereist som Sander, hvem er Sondre Ørjasæter, og hva liksom, hvilke klubber har du vært innom? Kan du liksom ta oss veldig kort gjennom veien frem til Sarpsborg? Ja, jeg startet jo når jeg var veldig, veldig ung i Koll. Det er sånn ja, en klubb vi hadde i liksom borettslaget vårt da, i Oslo. Og så gikk det videre til Lyn, da. Der spilte jeg jo på et veldig bra lag med mange gode spillere. Og ja, kan jeg nevne liksom Oscar Bob og Mathias Emilsen, Håkon Sjåtil. Ja, nesten alle er jo oppe og spiller i høye divisjoner nå over, liksom. Og så gikk det til Korsvoll en liten stund. Tilbake til Lyn. Og så var det en liten pause. Og så flytta vi til Stryn, spilte litt der. Og så etter det Sogndal, og nå er jeg i Sarpsborg. Ok, vi skal komme tilbake til pausen, men der var det noen ganske andre kjente navn, du. Det er litt av en gjeng du har vært sammen med. Ja, det er det. Det er gode spillere jeg har spilt med opp igjennom, så det er kult, det. Gylden generasjon. Jeg må spørre deg, da, siden du nettopp har kommet til Sarpsborg. Hvordan har overgangen til Sarpsborg vært, og hvordan ser liksom sesongen ut for din og laget sin del? Ja, den har vært veldig fin. Det er en veldig fin gjeng og trenerteam her. Så godt miljø og hele pakka. Så jeg har blitt tatt godt imot. Og ja, det er jo veldig mange gode fotballspillere her. Det er jo, jeg må jo begynne å tilvenne meg tempo og hele pakka. Så det er ikke lett, men det lover bra, ser det ut som. Ja, nå ble det jo kjent at du blant annet avslo Viking og sånn. Hva var det som gjorde at det nettopp ble Sarpsborg på deg? Nei, det Jeg fikk høre litt hvordan det foregikk der, og alt med trener og spillestil og ja, at det er nærme Oslo og ditten og datten. Så for meg så bare klaffa det ganske bra, egentlig, rett og slett. Selv om de andre klubbene er også veldig bra. Men ja, det bare hørtes litt bedre ut i huet mitt, rett og slett. Ja, så det handler mer om Sarpsborg enn om det handler om Viking, med andre ord. Ja. Du, vi er jo litt sånn, skal ikke kalle oss fans, men vi er iallfall blitt litt sånn både Viking- og Sarpsborg-venner, for vi har hatt mange med i podkasten fra begge leirer. Der har du, ja. Jeg må jo spørre, ja, har du fått hilst på Louise så langt? Ja, mentaltreneren vår? Ja. Ja, jeg har hatt et lite møte med henne. Ja. Ja. Hvordan var det? Er du vant med mentaltrener tidligere? Ja, vi hadde det i Sogndal, men ja. Ikke sånn kjempemye. Men jeg hadde jo et lite møte med hun nå for 2 dager siden, og kjempefin og dyktig person, rett og slett. Så ja, det var hyggelig, det. Ja, hun tror nok absolutt kan være med å maksimere prestasjonene dine, skal du se. Spalten presenteres i samarbeid med Jæren Sparebank. Det er som vi sier det på Jæren, det er jabbene som drar. Du, vi skal begynne å bevege oss litt inn på første tema for dagen.
Alltid så har jeg altså første åpningsspørsmålet, og det er litt sånn obligatorisk for alle. Hva knytter du til begrepet relasjoner, sånn i betydning for deg og livet ditt og karrieren din? Relasjon, ja, det er litt, liksom sånn kompiser og sånt, liksom. Ja, hva som helst. Det er hva du assosierer med det. Det er jo kjempeviktig i alt. Du til en klubb, så er jo relasjoner nesten alfa og omega, liksom. Man er jo så tett oppi hverandre hele tiden, og man blir godt kjent med hele gjengen og alt sånt. Og jo bedre kompiser man er med de man spiller med, jo bedre spiller man sammen, selvfølgelig. Har veldig masse å si. Og det er jo ikke gøy å være alene og ikke ha noen å være med eller sånt. Og det er jo kjempeviktig. Og for min del så er det jo sånn, jo bedre jeg kjenner de jeg spiller med, jo morsommere er det å spille. Og det er jo en kjempeviktig del for meg og nesten alle, da, egentlig. Riktig. Det er litt sånn, du sa nevnte at du flytta til Stryn sammen med familien din. Hvilken betydning har familien din spilt i så langt for deg i din karriere? Og hvor tett står du på foreldrene dine, f.eks.? For Ja, de har jo betydd alt, selvfølgelig. Det er jo de som har hjulpet meg og hatt masse trening med mamma, ja, mest pappa egentlig, og ditten og datten. Og det valget var jo på en måte smart med tanke på fotballen, for de fikk jo meg til å starte igjen, da, rett og slett. Så det var jo De har jo alt å si, selvfølgelig. Og kjempetett med familien, liksom, hele tida. Sånn er det jo. Så, Bor de igjen på Vestlandet? det gjør Ja. Så du har nå er det liksom første gangen du virkelig flytter på egen hånd? det. Det er det. Få se hvordan det går. Ja. Er du godt opplært i å koke mat og sånn? Ja, kan jo litt. Jeg har jo bodd litt alene nå i Sogndal. Og mamma er jo ernæringsfysiolog, så hun jobber jo masse med mat, så da får jeg litt hjelp der, rett og Se slett. der, se der. Det høres bra ut. Det er viktig. Ok, men litt sånn, hvis du skal fortelle oss litt om Sondre, da. Du sier relasjonene er viktige, kompiser er viktige, familien er viktig. Hvis du skal fortelle litt om hvordan kombinerer du på en måte litt sånn fotballivet med livet utenom? Det er jo ganske altoppslukende. Ja, for min del er det viktig å ha andre ting å gjøre, da. Jeg kan ikke bare tenke fotball. Da mister jeg det helt, rett og slett. Fordi det er jo fort gjort å bare en boble der. Jeg prøver å gjøre masse andre ting, som å golfe, game en del. Bare være med, ja, på en måte gutta, se en film, liksom. For å koble av. Det er jo Så ja, for min del så har det veldig mye å si det utafor. At det er jeg har det bra der, liksom. For hvis ikke, så da tror jeg ikke vil gjøre det noe bra på banen heller. Så det er en kombinering, rett og slett. Ja. Så du er ikke den som på en måte sitter og dybdeanalyserer dine egne kamper eller ser 28 timer med Premier League i uka? Nei, det er ikke helt meg, altså, rett og slett. Nei. Jeg prøver å unngå fotballen så mye som mulig når jeg ikke er på trening eller kamp. Det høres egentlig ganske sunt ut, spør du meg. Men litt sånn, hvis du tenker litt sånn tilbake, ja, vi prøver liksom å se en ung Ørjasæter helt i starten av sin lilleguttkarriere. Skulle jeg si, hva var fotballen for deg da? Det var jo det å komme til en kompiseng, da. Stikke og spille fotball med alle gutta. Spille litt sånn løkkefotball og ditt og datt. For min del så har fotball alltid skulle bare være gøy, rett og slett. Det er det viktigste for min del. Så i ung alder så var det egentlig det å det samholdet, da. Bare dra opp på trening og ha det gøy og spille litt Så ball. leiken har vært liksom viktigst, og kompisgjengen og det på en måte litt sånn det sosiale.
Det er det viktigste for min del. Men jeg var jo, når jeg var yngre, så var jo, det var jo selvfølgelig fett og ja, alle har jo lyst til å bli god. Sånn er det jo. Så det er jo, Hvor mange timer i uka tror du liksom hadde i snitt når du var yngre? tror jeg var veldig mange, ass. Det, vi hadde jo ikke sånn kjempemange sånn treninger med laget, men det meste gikk jo egentlig på å dra en sånn ballbinge, da. Ball her, og så da møttes vi hele det borettslaget, da, som jeg bodde i, Gaustad. Og da kom jo mange, det var jo Erik Botheim, jeg har spilt mye opp i den binge med, og alle kompisene mine som kom, og så hadde vi storkamp hele tiden, liksom. Så det var et sånt sted der alle møttes, rett og slett. Ja, spille lykkefotball og ha det gøy, da. Det ble veldig mange timer, tror jeg. Så du var sånn som oss andre som vokste opp med løkkefotball, sånn du merka ikke at klokka gikk? Nei, det kunne fort være der i 7 timer, liksom, uten å bli sliten eller hva det skulle være, liksom. Så det er noe med det, når man var yngre der. Men var det òg sånn da at i den samme perioden så ble det mer og mer organisert trening i tillegg til en løkkefotball? Ja, det var jo det, da. Når man ble litt eldre der, sånn 14-15, så ble det jo mer ja, nå skal vi opp på Elveren og litt mer taktisk og mer seriøst og mer disiplin, rett og slett. Og det var litt sånn, det kom litt som et sjokk for meg, da, tror jeg. At det var sånn, faen, nå var det kanskje litt for seriøst for min del. At det var litt mer sånn, ja, nå skal vi være gode, denne kampen skal vi vinne. Selvfølgelig er det sånn i hver klubb, alle har lyst til å vinne, men det ble litt for mye satt på den spissen, liksom. Jeg tror det rett og slett bare ble litt mye for meg, ass. Og selv om jeg syntes det var gøy, men det ble litt mye. Men ja, fordi, ikke sant, nå har vi jo som sagt snakket med en del tidligere, og jeg har jo en del erfaringer fra både min egen og når Sander var yngre. Er det litt sånn, er det treningshverdagen som blir for mye og for alvorlig? Er det kamparenaen som blir det? Er det litt av alt? Er det trenerne? Se tilbake til disse her årene i den overgangen. Da klarer du å se liksom helt konkret hva det er som egentlig blir for mye og for seriøst? Det var jo liksom å gå fra den 10-fotballen der man bare løp, eller 9-fotballen der man bare løp rundt og ja, hadde jo lite peiling, liksom, og bare spilte for å ha det gøy, rett og slett, til at okay, nå skal vi komme på trening for å bli bedre. Og så, ja, det er jo sånn selvfølgelig hele tida, men det var litt vanskelig for meg å bare få inn i huet at her skal vi bli best, her skal vi vinne serien. Selv om jeg likte det òg, men til slutt så ble det så mye sånn ja, på det. Og så prøvde jeg å jekke det litt ned med å gå ned en årgang, for jeg spilte med de som var 1 år eldre. Selv om jeg digga jo de trenerne og hele laget og ditt og datten, men det ble litt for seriøst for min del, rett og slett. Men jeg har fortsatt ikke helt skjønt hvorfor det ble sånn, rett og slett. Det har vært litt vanskelig for meg å skjønne, men det var det fordi kompisene mine òg, de slutta med fotball ganske tidlig. Eller de spilte ikke sånn kjempeseriøst. Så jeg fulgte litt etter de, da. Og de spilte i Korsvoll, i en klubb som er litt mer sånn bare for å ha det gøy. Og der var det 7 fotball og 11 fotball på samme lag, liksom. Dro dit og ja, spilte egentlig bare for å være med kompiser og ja, bare ha det gøy. Men til slutt så bare mista jeg helt sansen for fotball, rett og slett. Så det er litt rart. Rart å si. Jeg bare slutta for å prøve, teste ut litt andre ting, da. Som å skate litt, bare ja, sånne ting.
Men jeg har jo lest på en måte litt sånn, jeg har lest om deg, hvordan du på en måte er som spillertype i dag, så jeg har jo flere plasser lest det der at du er en litt sånn unorsk, god én mot én, kreativ, uforutsigbar. Stemmer det? Ja, vil på en måte si at det er min styrke, da. Ja. Var det også det som kjennetegnet deg som spiller den gangen? Ja. Det har egentlig alltid vært meg. Kan, Det kommer kan, da, rett ja. og slett. Men kan det være det at på en måte litt sånn for en ung gutt, for jeg tenker jo litt sånn, nå skal vi jo på en måte utvide perspektivet. Jeg tenker, du er jo på en måte i en utviklingsfase som menneske òg, ikke sant? Du er jo midt i puberteten, det er masse som skjer. Du har venner som gjerne, på en måte, som du sier, allerede på en måte enten har slutta eller trappa ned. Og så er du kanskje en litt sånn entertainer, litt sånn, skal ikke kalle det bohem akkurat, men altså, skjønner du hva jeg mener? At du liker litt frie tøyler og kreativitet, og så kommer du på en måte gjerne inn i et system hvor det blir veldig mye fokus på taktikk, veldig mye fokus på struktur, veldig mye fokus på å forstå sin egen rolle i forhold. Kan det være det liksom at det blir litt for tidlig for noen? Ja, det vil jeg tro, egentlig. Det er jo mange som er kjempegode når de er 15-16, men som plutselig ikke takler det. Det er det å komme opp i høyere nivå, som Eliteserien eller Obos eller hva det skal være, der det kan være litt tøft, da, rett og slett. Du må være påskrudd hele tida. Nå er litt Ja, påskrudd hele tida. Sånn, fordi folk stiller jo krav, og det er så lett for alle sammen, da. At ja, hvis man tar en feilpasning, at da får man høre det. Sånn er det jo. Så jeg skjønner jo godt det at folk ikke takler det like godt som andre. Og jeg ser jo for meg at hvis du er en som liker å utfordre og leke med ballen og sånn, så kan òg feilprosenten bli desto høyere enn på en måte en som er høyreback og som slår støttepasninger. Ja, det er jo, sånn er det jo. Men man får jo beskjed, da, som Eller man må jo liksom bruke styrkene sine. Og da får de av trenerne sine at ja, du spiller jo ikke for å sentre den tilbake, liksom. Nei. Du skal spille på dine styrker og prøve å komme deg forbi, da, sånn at man kan skape et overtall, eller hva det skal være. Det var liksom det jeg fikk høre da når jeg kom hit til Sarpsborg, at de blir mye mer sure om man spiller to støttepasninger tilbake da, enn å prøve å feile. Men så sier du jo det at på et eller annet tidspunkt så prøver du nye ting, du begynner å skate. Og så droppa du òg ut en periode. Hva, når, hvordan, hva gjorde det, hva sto bak den beslutningen? Med å droppe ut av fotballen, liksom. Hvor gammel Ja, var du? Hvor gammel var du? tror jeg var 15. Ja. Ja, da var jeg Jeg syntes ikke fotball var så interessant lenger, egentlig. Det var jo fordi jeg spilte jo ikke på noe sånn særlig nivå der jeg ble noe bedre, eller ja, hadde det sånn kjempegøy, siden jeg ikke spilte med sånn supergode medspillere på de laga. Da var det litt sånn Ja, er det noe vits at jeg spiller i det hele tatt, da? Så da tenkte jeg bare sånn Ja, la meg kanskje prøve å slutte, og sjekke om jeg finner noe interessant. Og så Altså, de kompisene mine spilte jo ikke fotball, da. Så da hengte jeg meg på de, og så ble det litt sånn Fant ut Ja, la oss prøve å skate litt, da. Så ble jeg med på det, og så Syns jeg det var gøy. Og så Ja, det er jo skatemiljøet er kanskje ikke det beste miljøet å havne i heller. Så jeg var jo litt sånn uheldig der. Selv om jeg angrer ikke på noe, liksom. Men ja. Det var en tid der jeg var litt sånn De gjør litt dumme ting. Utforsker litt ting som man egentlig ikke burde gjøre, liksom.
Og sånn skjer jo. Men det er jo når man er ung, så har man lyst til å prøve ut nye ting. Jeg har ikke lyst til å bare sitte hjemme og se på en serie, liksom. Så vi, jeg og gutta, vi fant på mye sprell og hadde det gøy. Så ble det jo litt sånn mamma og pappa var ikke så fornøyd lenger. Og kanskje prøve et sted, fresh start, liksom, et nytt sted etter hvert. Så da tok det sånn 1,5 år da, før vi flytta til Stryn med hele gjengen. Så der i Stryn, så det er jo så lite, vet du. Det er jo 7 eller 8 000 som bor der. Og da må jeg jo finne på ting å gjøre, da. For jeg klarer ikke å bare sitte ro hjemme, på en måte. Så da var det bare fotball, rett og slett. Så jeg bare hoppa på en trening, da. Etter noen uker jeg hadde bodd der, så var det jo så fant jeg litt gløden igjen, da. Siden det var jo det var ikke så mye annet å gjøre. Og den gjengen som var der, var kjempe det var gøy å spille med de og ditt og datten. Så da ble det bare det. Og så fant jeg ut at har det litt fortsatt, rett og slett. Hvis det er lov å si. Så da ble det mer, ikke si satsing, men det ble mer litt sånn faen, kanskje jeg kan teste meg på litt høyere nivå, da. Så fikk jeg vite at det var noen som var interessert i nærheten, liksom. Så dro på litt sånn prøvespill, og tror jeg var i Brann, Molde, Bodø, Ålesund. Ja, og så Sogndal, da. Så valgte jeg det tryggeste med å være så nære som mulig familien og dra til Sogndal. Hvis jeg kan dra deg litt tilbake igjen. Du sier at du gjorde mye ting som du kanskje ikke burde gjort, eller andre ting som stikker litt motsatt fra fotballen, for det du hadde gjort før og begynt å utforske nye ting og sånn. Hva var det dere holdt på med da, du og kompisgjengen? Det var jo Det var så mye rart. Det var som å Det er så dumme greier. Som å stjele litt i butikken eller dra og feste. Det er jo ikke så unormalt, da, men sånne ting. Jeg har ikke lyst til å gå inn på de på alle ting. Men det var litt sånn Vi hadde lyst til å utforske på en måte alt. Så ikke ta det sånn super Men det var jo en moro gjeng å være med, da, som var som hadde lyst til å teste ut nye ting. Så det ble jo litt tull og tøys, men sånn er det jo når man er ung. Man er ikke feilfri, liksom. Når dere holdt på med dette her underveis, da. Det er sikkert en ganske stor forandring for din del. Så hvordan er det, føler du at det tar litt overhånd, eller litt ut av kontroll, eller synes du er følelsen at det her er greit, eller hva tenkte du da? Si det en gang til. Altså, mens dere holder på med å prøve nye ting, og eller stjeling og festing og sånn, hvordan er det du føler deg sjøl underveis? Synes du det var en stor overgang og kanskje ikke helt greit, eller hvordan var følelsen, liksom? Altså, skal jeg være helt ærlig, så er ikke jeg en sånn kar som tenker så veldig mye, ass. Jeg var med på det, rett og slett. Jeg kan være veldig fjernt, så jeg tenkte jo så lite over på hva vi gjorde, og selv om kanskje vi gjorde var kjempedumt og ikke smart i det hele tatt, så var det sånn Nei, det er jo bare gøy. Det var liksom det jeg tenkte. Jeg la egentlig ganske blaffen i alt annet, selv om det påvirka andre og andre ting, liksom. Det var litt sånn Gjorde litt unge og dumme ting, men skal jeg være helt ærlig, så angrer jeg ikke sånn kjempemye på alt jeg har gjort nå, på en måte. Selv om kanskje mamma og pappa var litt skuffa og sånt en periode, men jeg har skjerpa meg.
Men det som jeg tolker det som, da, sånn det er det at du, når du sier prøve nye ting og teste livet, så er det litt sånn å teste grenser og prøve å finne litt sånn hvem er jeg i møte med resten av verden. Og det er jo ganske vanlig for ungdom, da. Det er jo en del av det å bli voksen. Men du sier du tenker ikke så mye over det som skjer, også ganske vanlig for ungdom. Men er det sånn at føler du at du har det bra med deg sjøl i den perioden? Altså, trives du liksom med deg sjøl, eller er det en del av deg som liksom tenker ok, det her er ikke bra? Nei, jeg hadde det kjempegøy den Ja. perioden. Det er jo kanskje fine at i livet, liksom. Så ja. Men når jeg tenker over det nå, så er det sånn faen, hva var det jeg drev med, liksom? Det var ikke så mye smarte ting, og ga ganske blaffen i skolen og helt sånn. Nå så er det Så tenker jeg sånn, ja, kanskje jeg burde gjort ting litt annerledes. Men skal jeg være helt ærlig, så syns jeg den tiden var så moro. Og ditt og datt, med å være med kompiser og finne på masse, ja, kule ting hele tida og sånt, at kan nesten ikke angre noe særlig på det. Selv om man gjorde litt dumme ting. Ja. Jeg skal bare si en ting. Jeg tror det er en ganske stor styrke å ikke se for mye tilbake igjen og ikke angre, for du får ikke gjort noe med det likevel. Og så kan en heller bruke den kunnskapen til å gjøre smarte valg framover, selvfølgelig. Men hvis du ikke, altså hvis familien din ikke hadde flytta, hvis du hadde blitt værende der og fortsatt i samme retning. Jeg vet du har sagt at du kanskje ikke ville ha drevet med fotball, men hvor tror du du hadde vært i livet hvis du hadde fortsatt den veien der? Ja, det er litt vanskelig spørsmål, altså. Fordi skolen, den er litt skjørt, egentlig. Jeg har aldri vært noe sånn kjempefan av det, skal jeg være helt ærlig. Selv om, ja, det er ikke mange som er det, men det var jo dårlige karakterer og hele pakka. Så jeg måtte jo ha sikkert tatt opp fag og masse sånt. Så jeg vet ikke helt. Ja, jeg tror ikke jeg hadde kost meg sånn kjempemye da, akkurat, hvis jeg hadde slutta helt med fotballen. Så jeg er litt takknemlig for de valgene jeg har tatt akkurat nå. Men jeg har ingen yrker jeg kunne sett for meg være spennende akkurat nå. Men det er jo litt kan komme senere, men jeg har faktisk null peiling. Nei. Nei, for jeg vet nå er det jo noen andre gjennom tiden jeg har snakket med, som på en måte gjerne ikke har kommet tilbake til fotballen heller, men bare har fortsatt den samme spiralen nedover. Og når en kommer opp i voksenlivet og blir 30-35-40 og gjerne har det samme livet, så er det ikke like kult som når du er 15. Så det er mer der jeg tenker. Men, så det jeg liksom ser for meg, da, er at når du kommer ut til Stryn og Sogndal. Jeg hørte jo det at du var på prøvespill i Molde i morgen. Bare spør, fikk du virkelig ikke tilbudet engang? Jeg vet ikke helt. Jeg tror de hadde litt lyst, men det hadde vært litt vanskeligere å komme seg inn på et Molde-lag, liksom. Det er jo et av Norges beste lag. Ja. Nei da, det var noe litt spøkefullt likevel. Men jeg tenker litt sånn, når du kommer ut i Stryn, du sier det er ikke storbyen, det er ikke så mye annet å gjøre på der. Du får egentlig mer tilbake det fokuset på fotballen, gleden med fotballen. Er det litt sånn at det er lettere å finne litt sånn den der utviklingsstigen eller gleden med fotballen når du er i distriktet med færre fristelser og kanskje litt sånn nærere miljø enn i storbyen? Ja, det er egentlig ganske godt poeng, altså. Det er jo Man har jo litt mindre ting å gjøre, så det var jo til slutt så var det sånn Ja, nå gleder jeg meg til trening, altså. Det var da jeg skjønte sånn Ja, hva? Kanskje jeg skal teste ut det her skikkelig? Fordi det var sånn Ja, stikk på trening, jeg tror det var
tre ganger i uka, fire ganger i uka, så er det sånn, de dagene det ikke var trening, så var det sånn litt kjedelig nesten, for det er jo ikke så mye å gjøre. Det er nesten ingenting å gjøre i Stryn. Det tror det hadde veldig mye å si for min del, rett og slett. At det var litt jeg vet ikke kjedeligere kanskje, men ja, færre ting å gjøre, da, sånn at man kunne fokusere litt ekstra på fotballen, da, for min del. Det er jo ikke plastikken den store. Altså, nå kommer det jo selvfølgelig de store talenter fra de aller fleste plasser i Norge, men vi ser jo på en måte mange av de som dominerer norsk fotball nå, faktisk òg kommer fra små plasser. Vi kan jo bare nevne Jærbu, som kommer fra der jeg sitter, som gjør forholdsvis det greit i Manchester City. Så jeg tenker litt sånn, hvis du da ser også som ung spiller du kommer ut i Stryn, hvordan ble du møtt av trenerne der versus på en måte sånn som du hadde hatt det når du mista motivasjonen og stoppa og slutta? Det sa jeg, det var aldri trenerne som var grunnen, eller noe sånt, for at jeg slutta. Det er bare sånn for å si det. Fordi de trenerne jeg hadde i Lyn og sånt, var jo kjempebra og kjempefine folk. Jeg vil ikke helt si at det var det som gjorde det, men trenerne i Stryn, der er det litt mer sånn, ja, bare for å ha et fotballag. Ikke selv har jo ambisjoner òg, men det er viktig at Stryn har et lag da, som kan spille. Sånn at siden det er jo De har jo litt ikke sånn kjempebra historie, men de har slått mål. Hører du meg nå? Yes. De har faktisk slått Molde i cupen, vet du. Så I know. du vet. Ja. Så det er jo Det er litt viktig for dem, men akkurat der så var det Øystein Hesjedal som jeg kom til, som var trener. Og han var jo en kjempebra trener som hadde lyst til å spille spillende fotball, som jeg liker. Så det var jo Da ble jeg imøtekommet med ja, masse som passa meg. Så jeg På starten så spilte jeg mer for det aldersbestemte. Bare sånn for å komme litt i gang. Men når jeg kom opp til A-laget, så var det Ja, det er litt mer sånn komme og ha det gøy. Istedenfor at her skal vi skal vinne fjerde div. Ja. Når du kom til Stryn, da, og du er jo på en plass at du kom der til Sogndal etter hvert, og prøvespill og sånn, så det høres ut som at du jo leverte varene i Stryn, da. Så hvor fort klarte du å kjenne på det at du tok store steg som fotballspiller? Nei, det gikk jo Når jeg begynte å vokse litt mer, da, så skjønte jeg sånn at jeg kan kanskje prøve meg på litt høyere nivåer, da. Så var jeg jo litt rundt og var på sånn treninger ja, eller prøvespill, da, med andre klubber. Altså, jeg var langt ifra god nok til å være i Bodø. Det skjønte jeg fort. Der var det vanskelig, men iallfall Jeg skjønte at jeg kunne ta nivået helt all right i Sogndal iallfall. Så jeg tenkte at det kunne vært et passende steg da, for meg. Og så, ja. Gikk rett. Ja, føler du det at av det jeg forstår, da, så er jo du en spiller som Eller en person da, som kanskje ikke som er mer for å ha det gøy og kanskje ikke bryr deg like mye om konsekvenser. Så er det liksom sånn, er det noe som har vært positivt med inn i videre karriere, liksom, til å ta steg og sånn? At du nødvendigvis ikke tenker på konsekvensene det som kan gå galt? Ja, det tror jeg. Sånn at jeg ikke blir liksom oppslukt av en sånn fotballboble der jeg tenker bare på at nå må jeg prestere og nå skal jeg spille bra eller alt sånt der. For min del er det viktigste å bare ja, at jeg koser meg, da, rett og slett. Så jeg tror det har vært veldig viktig for min del, skal jeg være helt ærlig. Og ja, det ble det. Du kom til Sogndal, da?
Sikkert en litt mer seriøs fotballhverdag enn det du har vært vant med i Stryn. Så hvordan var den overgangen? Nei, det var jo selvfølgelig litt rart. Men jeg hadde jo liksom gjort meg klar på at nå er det ikke bare lek. Nå må man litt opp i ringa. Kan ikke bare komme og være litt useriøs hele ditt og natten. Her er det ambisjoner ditt og natten. Jeg var jo klar for det, selv om det var en stor overgang å komme til et Obos-lag fra 4. divisjon. Men de tok jo meg godt imot og hele pakka, så følte jeg bare hver trening, liksom, så tok man liksom nivået mer og mer. Og kom meg mer og mer inn i gruppa. Og så, ja, ble bare bedre og bedre for hver dag. Gjorde du noen spesielle Du sier jo at du ble litt mer, gjorde det litt mer seriøst, da. Gjorde du noen sånne spesielle endringer på, kanskje ikke på banen, men det utenom banen, av livsstil eller noe lignende sånn? Nei. Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg kommer jo uansett til å være meg selv på en måte utafor banen, så det er sånn, samme hvor jeg er, så kommer jeg til å gjøre det samme. Selv om jeg gikk det litt ned i forhold til det jeg gjorde før, men jeg kommer uansett til å være samme karen på en måte. Og sånn mat og alt sånt der, det er ikke så sykt nøye for meg med alt sånt. Det eneste er at når jeg kommer på trening og kamp, at da er det sånn, da må man switche on, rett og slett. Du slår med Sonde som litt sånn et godt eksempel, og på mange måter òg en sånn et fin forbilde i forhold til unge spillere. For at alle trenger ikke være liksom støypt i den samme støpeskjea for på en måte å kunne bli god og slå igjennom til å komme til det i første gang i Eliteserien, og eventuelt også springbrett videre, selvfølgelig, om det skulle bli aktuelt. Så litt sånn generelt, det er kanskje litt sånn stort og vanskelig spørsmål å svare på, men tenker du at kanskje ikke både toppfotballen, men òg kanskje litt sånn måten å gjøre det på i Norge, ikke er tilpassa at folk er forskjellige og trenger forskjellige ting for å lykkes? Ja, godt spørsmål, ass. Det er jo Du har jo de som er i akademi, da. De får jo kjempebra oppfølging hele veien. De er i det Ja. Disse er resultatene fra de er kanskje 13, da, til helt til de blir 20 og kanskje kommer opp på et A-lag, da. Det er jo Det kan fort bli for mye for folk. Og ja, det der som er litt vanskelig med å kanskje ikke komme på det beste laget, eller ikke få starte den kampen, og det kan jo gå litt inn på folk, da, kanskje. Og ja, men det at folk ikke får den friheten til å være seg selv, det er jo sånn, det vet jeg ingenting om. Peiling på. Jeg har ikke gått den veien. Jeg vet ikke. Du har bare vært det sjøl og ferdig med det. Ja, det er godt. Ja, det høres ut som en god historie for de som føler at det ikke er helt passer inn, i hvert fall. Grunnen til at du spør, er fordi at det her ser vi igjen på alle mulige kanaler, ikke minst i skolen, ikke sant? Hvor veldig mange gutter faller utenfor fordi at en ikke nødvendigvis klarer å sitte like stille som alle andre, eller ikke nødvendigvis trives med den der teoretiske tilnærmingen. Det har av og til slått meg når jeg sitter og hører på ulike trenere eller andre, da, at vi mangler kanskje den der fleksibiliteten, for hvis du ser rundt om i verden, så er det jo fryktelig mange som knapt nok har noe annet enn en lørvete fotball og ikke engang fotballsko, men blir steingode av den grunn. Så det er Det er kanskje det. litt sånn at det er ulike veier til toppen. Jeg har jo lyst til å spørre deg òg litt sånn, hva ser du for deg videre? For nå har du liksom tatt noen steg. Du har kommet til Sarpsborg, du skal ut på Eliteserien og teste det mot de beste her i landet. Hvordan ser du for deg liksom karrieren videre? Hvilke mål har du? Har du mål?
Ja, altså man har jo lyst til å bli supergod, liksom. Det er jo ikke det. Men jeg er en kar som tar det litt som det kommer. Så det er ikke sånn Utlandet høres jo litt skummelt ut for min del òg. Å måtte dra fra alt, på en måte. Det er litt sånn både og, rett og slett. Og der er det sånn Hvis man drar til utlandet, da er det er bare fotball. Det er sånn, da er det fulltidsjobb, bare fotball. Da skal du Og mer press og mer ja, mer krav. 19-18. Det høres jo Ja, det er jo spennende, selvfølgelig, men hvis man spiller fotball, så må man ha man må jo ha det som et mål, da. Selvfølgelig. Så det er jo det. Rett og slett. Å komme seg til en utenlandsk klubb og teste seg. Kanskje det ikke går og kommer tilbake. Det er jo greit, det, liksom. Men jeg har iallfall lyst til å kanskje prøve meg, da. Du sier jo litt sånn som du sier nå, med utlandet og sånn. Hvis det kan bli for mye fotball som det blir, kan det bli i utlandet, med der det blir fort det eneste du har? Er du redd for at du kan komme på et punkt der du kan bli lei igjen, liksom? Ja, det har vært en liten sånn greie det for meg, altså at jeg prøver å ikke bli lei igjen, da, rett og slett. Fordi jeg vet at jeg har blitt det før, og jeg er ikke sånn Jeg tror ikke jeg er sånn superfotballfan som andre folk i de høye ligaene her. Så det har alltid vært en baktanke, men det er derfor jeg prøver å liksom gjøre så mange andre kule ting utenom fotball, da. For å spice opp hverdagen litt, på en måte. Så bare jeg får til det, så tror ikke jeg det skal være noe problem. Men hvis man drar til ja, la oss si Nederland, da, og det er drittkjedelig sted der man ikke kjenner noen, så kan det jo bli litt vanskelig, da. Men det er det jeg ikke vet. Så får man bare se om det skjer en gang. Ja. Jeg må jo si jeg er veldig spent på å på et eller annet tidspunkt høre eller se hvordan Louise får skvisa litt sånn det makspotensialet uten av Sondre Ørjasæter. Jeg tror du kan bli en liten nøtt for en mentaltrener. Men jeg må si det, Sondre. Jeg syns du For meg har dette her vært kjempespennende, først og fremst fordi du er annerledes enn mainstreamen, og jeg liker alt som er annerledes, fordi det gir på en måte andre som på en måte kanskje òg kjenner litt på de samme tingene, da. Noe å strekke seg etter. At en trenger liksom ikke at alle må tenke likt, eller at alle må kjenne det på samme måten. For du har disse her vanlige tesene med at fotball betyr alt, og en lever ånde for fotballen 24-7. Og jeg syns det er fantastisk å høre en ung fotballspiller på opp og fram som kanskje har litt andre verdier og litt andre interessefelt òg. Så det syns jeg var veldig kjekt å høre. Hvis vi skal tenke da at det sitter noen unge spillere der ute som kjenner litt på de tingene, hva vil du råde de til, sånn ut ifra dine erfaringer? Nei, det er jo det å kanskje ikke tenke så mye på Ja, og skal bli best, jeg skal spise bedre, jeg skal trene bedre, jeg skal dit og natten. Bare ha det gøy, rett og slett. Det er det viktigste. Hvis man ikke har det gøy med fotballen, så er det jo kan man bare slutte, egentlig. Ja. Ja, mitt råd er egentlig å prøve å holde opp den leken i fotballen, da. Rett og slett. Og ikke drive og være så lik alle andre, på en måte. Gode råd. Gode råd. Du, når vi teller opp sesongen i desember, blir det det? Hvordan har det gått med Sarpsborg, og hvordan har det gått med Sondre? Få en spådom for elitesesongen. En spådom for på tabellen, liksom. Ja, både Sarpsborg og for deg personlig. Har jo som et mål å komme topp fem. Ja.
Molde og Bodø, de flyr høyt, så det er vanskelig å slå de, i alle fall. Men kommer i alle fall nærmest de skikkelig. For min del å klare å spille meg inn på laget, da. Vil jeg tro jeg, ja, det er mitt mål. Prøve å entertaine litt. Jeg trodde at vi har en spiller her som kommer til å lage litt kaos i Eliteserien. Det er jeg helt sikker på. Ja, det blir spennende å se det her fremover. Du, det har vært veldig kjekt å ha deg med. Hvordan har det vært å være med oss i kveld? Det har vært veldig hyggelig. Det var noen vanskelige spørsmål, men det gikk fint. Ja, jeg syns du svarte meget godt for deg. Bra. Du, da skal vi ikke holde på det så mye, mye lenger. Vi prøver alltid å holde oss godt inn forbi en time, både med tanke på gjester og lyttere. Jeg vil begynne å bare litt sånn runde av med å si tusen inn takk igjen for at du var med oss, og ønsker lykke til med årets sesong og inntreden i Eliteserien. Tusen takk. Så håper det går fantastisk bra for deg i alle kamper, spesielt mot Bodø-Glimt og Rosenborg. Så kan du være litt grei med svimle bekker på Molde, for den saks skyld. Den er grei. Der er god. Sander, har du noen siste ord til lyttere for kvelden? Nei, det blir også følg på sosiale medier og abonnerer på der de lytter til podkast. Der er god. Da Yes. gjør vi det kort og godt og sier tusen takk for oss, og på gjenhør.